gjøre et lite video her av Sjömansömnen. Jeg kommer så av Sjömansömn i Reykjavik. Så vi her en natt. Hette kvart 4. dagur. Jeg kom til Østlands høstdag. Høstdag, frutjada, lærda, sunnedag, ja. Og jeg har bort ut 500 traktater hver dag. Jeg har bort ut omløy 2300 traktater her til. Så det gikk ikke vel. Og Egilstøvun, Seidisfyre og Reiarfyre og Akureyri, Løndås, og nå det kommet til Reykjavíkar. Og jeg så gav i Sjömansömn her at jeg bor her i 4 år. Jeg løyer meg et kamer her i en natt. Og det er ikke annet enn et størst dobbeltkamer, men jeg kjøpte det likevel til at hesførene har vi altså råd til å betale for det. Det har jeg ikke sørst. Da måtte jeg få avslotter. Men jeg vil gjerne betale det som det koster. Kamer koster 1300 kroner og en natt til det var øyne negv. Tog at de elsker det kjømmer som her og vil stola tog. Så at jeg så ikke på det som faktisk som man er gav, altså, du vet. Og hei stjåren Ragnar Snæver her, så han giver meg avslåttet til vi kjennast vel. Men han ikke her kan jo, så ser man gjør vi tog. Men tar man fersholdelsen her, så god vi. Og det mest i atlan veien. Han særlig Guds nærvaro. Og akkurat som han omme og løyme og altså, da jeg i heima, så drømmer jeg ikke fra God hver natt. Men da jeg fer sånne turer som det så taler God hver natt akkurat. Ja. Hver natt. Det er ordentlig spennende, altså. Det er stått litt. Halt av natt nummer 2, da har du bare en rød som sier halt ångande peta vittna. Og så geng jeg, og så jeg så atterhalten og smægen, og til at i meg sjálvun jeg ikke sterkur, og skuffar av meg sjálvun, altså, Men så stedde jeg en steg, stille bilen her, og kjøp meg også etta, og sitte så høyt og en steg og ette hamburger eller hva det åt. Og så stender bilen som her. Han stender rævlig skjønnligur. Og så suttje jeg 2 biler kommer kvarende fra boi. Og de stegga, leser til, og telefonen fer opp, så tenker de mindre bilene som Bei sugini og attan. Og så suttje jeg til skriva at de sender det på denne veien. Det så som jeg ikke bruker slett ikke Facebook eller Instagram, men jeg forstand at jeg sender det til sånne viner av Instagram. Ikke som biler her. Det er utlendinger forstand alt som stender, og selv om det fører tekster. Forstand alt. Så kommer en annen biler, og alt samme skille sender det. Og så kører jeg i ferslene, og så sitter jeg 18-4, telefonen fer opp, dipp, til å ta mindre av meg, og senda, og du vet, så at jeg har tekst allan vi rundt, vers, og Jesus frelser stender framman, og Jesus kommer kjøtt 8 stender 18. Høgremennene av søgjene stender, Jesus veveren, sannløysen, løyve, ånden kommer til feien, og tannsjokken han. Og vinstermeien stender, og de skulle lage hendene av sjuk, og de skulle være frusk. Alt dette er forstand og islendinger. Og tar imot takka mindre av det. Så stender Jesus frelser, Jesus grøyer, Jesus kommer kjøtt atter, alt dette her. Og det takka de mindre av, og pojka etter, og flenne etter, og alt dette her, kvett som helst, eller ikke utan. Så at bileren en rutlande traktat, og av Guds nøye så
slipper jeg å fære ut vi hessen der traktaten, Hetta var ditt liv. Som grått lyser frelsene, og hva hender hvis man ikke frelst til man dør. Men hva frelsen innebærer, hva den kviler av, og alt det er evangelist, og bibelst og satt, sannløgjen, det som trengs til å sies. Det er ferdig så rundt vi. Og jeg skal genga i 20 dager, 500 dagen, og så kan det kvila meg 4 dager. Det er vekk i 2 veker. Og så rettleser jeg om måtene der østene, først King James Bibelene. Til neste prenting, det fortsetter vi, det gjør jeg kvante. Kvante er vi øyneste det. Og så, og et annet som god tog seg vi med om, det var i sørste natt. Det var alt møveligt. Jeg hørte jeg sa alt møveligt. Det var i sammanbord vi løyve til Tindel, og så mot egna løyv. Det er akkurat som at nå tar vekk fra fargen og viser god mer hva det ganger fyrir seg i fargen. Hva det egentlig hender under ivborren. Jeg hørte til at tar løyande i kyrkjene og sånne bibelfellene, tar arger. Tar arger, ja. At jeg skal ha prenta bibelene utalanda, og det skal komme en bibel i hvert hus, da dør man dem illa. Det er pøyne der. Det sa jeg, og det hørte jeg også. Og så hørte jeg også til at det er nek flere som leser hesa, enn hva nekker vil tro. De leser henne, og de som leser henne, føla og vita i sin hjärsta at hendan er sånn. De føler en sannføring at hendan er avlydande og rødt og sånn. Tar det. Ja, men det veit i òsne. Jeg veit det. Så jeg veit at King James Bibelen er sånn og rødt og avlydande og til rattast ender i hver setning. Og hvert han øynaste setninger i hesare er Luika. Luika. Så at gode tjamer og styrke meg. Og det er stuttligt affæra så sånn her. Og et annet som vil si at det er at man helter alltid til at nå færre er, nå skal jeg være sterskere, nå skal jeg røysa meg her og prætika, og skal øyla sannløkene ut. Og så tar man her så, jeg er ikke så sterk, jeg er så trøtt, og jeg orker ikke. Men, da jeg god til å sagt, vil du færre, og jeg sier ja, og jeg færre, så virker det akkurat som god arbeider, og gjør noen med, selv om jeg er veikur, selv om jeg ikke klarer det som jeg burde klare, så sutt jeg til allikevel at Guds atlan, Guds rujtje, Guds signing gonger fram. Hon gonger fram. Og jeg noen bare et ambo som har sagt ja, og som er færen. I mån til, jeg vil si, jeg tår ikke, at jeg vil ikke gjøre, og som bare være høyma. Men alt annet høyt først, så hender ting. Som vi sier at her, at det er bare folk, altså, og sørste natt, så er vi på en utenfor Ekerøy, og en sånn campingplass, her stod en 20 campingbiler her på en, så vi har tværnætter her, og i bilen kommer jeg bare. Og så, jeg kjenner ikke folk som har tuskarer, men nekker utlendinger også. Så ganger det fra bilen kommer her, og sånt og kvalitet, jeg hører det lese. Jesus er veguren, sannleiken og livet. Ja, sier en gammel kona.
Jeg hørte det at fløyre for det, og så flent i okkur og spotta i og ditten datten. Men, det er ikke det, og det er anvendt om det, og det er et vers i Bibelen som de siterer og få en øyse, og blir anvendt. Så at, ja, og 500 av sin traktaten under farnar kommet inn av 500 heim om dagen, nå 2000 til sammans, og jeg har 3000 etter i bilen. Så det er stort litt, det er mer og mykje høyre. Og også at her, den dreimer som jeg fikk, da jeg god sendte meg her til. Det var sånt du vet, og enn for februar-mars-manna. Jeg kom inn i et helt av en kyrkjo, her så trudger menn og snakka av, og der snakka av også om god, og tar ikke kiledømmen. Og i det at jeg kom inn her, så det trudger menn og snakka av, jeg fikk meg kaffe, for jeg pratet jeg vidt der, og bøyna min, jeg vet ikke hva, Angen at de tar kjent ikke med, men tar mest, jeg sa det at de tar mest og hukte meg, at jeg var en tryggvande. Og så kom knappt jeg prate inn av det kristelige. Og jeg brukte høve og leie fra land til for å prate nok snakk om det. Og så ble det bare til at jeg kunne vittna for sin trim mannen. Hvordan jeg ble frelstor, hvordan Abbe min døye. Han drømte, han er i brøstkreft av Rødsjukhusen i København i et halvt år, og kunne ikke røysa seg til sørst til bøynene brottene, og han er kreft i brøsten, i alle bøynegrindene. Og så drømte han en av nottene at han tjekket til en slatta, og han orsker ikke gjenka, han datt nyer til han er silt i bøynene. Og han er i kaus som var en ljøsen bøye. Og så, men så kommer en gengant til hans her, i kviten klævån og sier, halt nu ut samma gau, det er nu bare trudje det etter, og 3 dagen at han døyan. Da jeg fortalte dem det her, og hvordan jeg bare frelstor alt det her, og jeg trygg for bøyblene, bøkstavlige, passar alt, kristendommen er ikke til felags vi islam, eller nekka som helst, jeg sier kristendommen er til øynasta sanna. Det tar vel det snakka som om at kristendommen er sann, det tog ikke bøyen i ferie var, men det er også nekv godt i islam og hinduismen, det er en grann av sannløk i ødelen sin nøy, disse tingene sier ikke det samme. Jeg sier at det er en absolutt sannløk ut i andalige, og det er Jesus Kristus. Han er veveren sannløkken og livet. Det er han, ingen annar. Og islam hever ikke et offer for synd. Islam er tog en religion her som mennesker røyna ble fullkommen, og det ble det omkant tog. Og alle religioner er det, men kristendommen hever et blåsoffer og frelso, som du teker med av naiv trygg. Jeg fortalte dem alt dette her, da så det gap av, du vet det? Særlig at jeg fortalte om at og den 3 dagen at han ta døy Abbe, du vet. Han drømte det. Ja, du vet det? Så at, og nå prater vi, nå husker vi at han, jeg sier at her prater vi trutja menn, og det var det som jeg drømte trutja menn, som ikke visste, jeg måtte være hjelp av dem. Og alt det her, men så sier onkel, jeg har hatt så løydes litt, det er ikke så spesielt, det er spesielt for meg. Det er nå spesielt for meg, bare at jeg føler at jeg har Guds rød taler, jeg har Guds rød om nottene, på en spesiell måte, og han løyer meg, og sånn løydel ting henta. Altså, jeg vil si at løydel ting sammen med gode er stør, og i øyne for en matstøtj. Det er større enn alt. Så er det Guds finger ut under løyvi på en nekra måte, så er det større enn alt som du kan nevne, som er naturligt og tøymelig. Det er ikke. Det er fullstendig flatt ved hjørnet.
så har du Guds finger ut i din liv, bare på nekra mata, så ryser du opp alt. Og det gjør livet en mening. Og det så rykt, det så opplittande og mätande og rykande at ikke ut i jæreska, ikke suksess, ikke medalja, ikke som du kan utdenna et veldut arbeid du blir høyre over her. Jeg har prøvd det. Det ikke, det fullstendig skralltømt, og du gjør det her, du gjør det, hos kvett. Ja, hva så? Hva så? De vunn og hatta, de ble ferdig mors der her. Ja, det var bare det var. Så gjør man et annet kappengar her. Hva det ta? Og det bare verslig stolt løyge. Men alt som du kan gjøre for god, eller det som han får løy til å gjøre jøgnde, det evigt. Evigt, og du har vært evig løn for det. Og som man bara virkjenne at bara til at man fer, om man så ikke en Paulus, ikke en, ja, men altså, det til 20. sørst det som god klarer, det som god fer gjør til jøgnende. Og jeg så ikke bare til at god gjør mer i jøgnen man, mer i jøgnen enn hva man gjør seg grønn for. Bare man fer. Bare man fer. Så fer. Fer nu fer. Så god sier meg til at tar få ilt, tar pynast av føreske King James, og at jeg fikk lese henne. De leser henne, men hemmelige. De må ikke frattast, og de gøymer henne, og de skulle høre et år fra gode, så åpnet de henne, og de som bruker henne, de som tar henne opp og leser henne, de føler at hun den sanne. Og det var det. Ja. Halleluja. Det er det. Amen.